I denne filmen skal vi vise deg hvordan du enkelt kan få beachluk med waterbraid-flette. Dette trenger du. Naturbørste og strikk. Produktene du trenger Define saltvannspray og Define hairspray. Define frisør Una Namløs skal nå vise deg hvordan du lager frisyr. Start med å dele inn en skrå linje bakover og del denne I tre deler. Bland litt nytt hår inn I den øverste delen og legg den over den midterste delen. La den nederste delen falle ned. Fortsett med nytt hår fra under fletta og legg det I midten. Bland litt nytt hår inn I den øverste delen og legg det over den midterste delen. Fortsett den samme metoden rundt hele hodet. Og pass på å senke fletten litt for hver gang. Da blir den liggende på skrå nedover. Avslutt med vanlig fletting, som du fester med en strikk bak øret. Spray godt med saltvannspray på alt håret som henger løst, og bruk fingrene til å klemme fram fall og krøller. For å få en mykere look, kan du bruke fingrene og rufse til håret på toppen. Dra litt I fletten, slik at den blir løsere og større. Avslutt med hårspray, så holder frisyren hele dagen.